Takk for det, Helge Såtengdal. Vi fortsetter insentiver altså i offshorebransjen, det andre perspektivet. Her kommer da rederbransjens ståsted ved Erlend Kvalsvik fra Farstad Shipping. Vær så god. Takk for det, ja. Takk for invitasjonen hit. Jeg skal prøve å følge opp litt på det han Helge snakket om. For litt insentiv og for oss som offshore-reder. Skal vi først ta litt kjapt om selskapet og litt av det som kompliserer bildet her. Farstad Shipping er hovedkontoret i Ålesund. Vi 1520 ansatte ute på sjøen. 205 på kontor i Norge, Australia og Brasilområdet og opererer som dere ser her. Begynner opprinnelig som et tankselskap i 1956 og gikk da over til offshore-næringen på 70-tallet når den tok seg opp. Vi har fartøy inne i segmentet av PSV, enkelhandler og subsea. I tillegg til kvalitet og miljø så har vi stort fokus på helse og sikkerhet, og jeg er stolt av å kunne vise veldig gode trender der i forhold til ulykke og sånt i forhold til million arbeidstid. Vi investerte masse i nybygg i perioder fra 90-tallet og frem til i dag. Nærmere 22 milliarder har blitt investert i nyere og stadig mer avanserte fartøy, så det har jo blitt betydelig. Hvis du ser de siste 11 årene, så har det blitt nå 33 fartøy i perioder fra 2006. Og en voldsom utvikling da, det teknologisk sett, hvor fartøy har blitt stadig mer optimalisert. Og det er jo et resultat av det maritime cluster, at vi lytter på signal fra kundene og tar det til våre leverandører og jobber sammen for å finne gode løsninger. I forhold til utviklingen, da, hvis vi ser på to fartøy, i henholdsvis Farstad fra 99, da den var bygd, og Farsund i 2014, så ser jo de relativt like ut på utsida, men det ligger jo selvfølgelig veldig masse bak skallet her. Skrog eksempelvis, mer optimalisert, lengde, bredde, forhold for å kunne bevege seg fra A til B på en mer effektiv måte. Baudesign har blitt optimalisert. Vi har gått fra dieselmekanisk over til dieselelektrisk, at du kan ta ned tungvognkjøring, turtall på propeller og sånne ting, og ha effekt klart hvis du trenger det, men ikke må gå med det hele tiden. Frekvensomkålformer på alt, pumputstyr og redusert forbruk på alle konsumenter ombord, egentlig. Også landstrømskobling i andre generasjon på alle fartøy i nyere tid. Det har vi enda ikke fått benyttet, faktisk, fordi at det ikke har vært noe på landsiden der. Men det ser vi er på vei, så det blir veldig bra. Kan også legge til at disse investeringene er jo, alle kostnader som vi har brukt på disse investeringene, har vært frivillig i sådan. Altså, det er jo signaler fra næringen som vi lytter til og sånt, men lite av det er jo, eller ingenting er lovpålagt da. Vi har deltatt siste år også på en del prosjekt miljørettet, blant annet Energy Efficient Offshore Partners. Det var et sånt joint industry project fra DNV, der vi og andre aktører i samme næring, konkurrenter om man kan si, satt oss ned og så litt på hvordan fartøy ble operert i fellesskap og avdekket da, tiltak som kunne settes inn og ville ha en miljømessig gevinst. Fase 2 av det var en pilot på et fartøy i samarbeid med en kunde, der vi implementerte økonomipådrag, altså at vi går med optimal belastning på motorer kontra en fast fart. Altså. Vi innførte hjemlig propellpolering for å se resultatet av det, for å få en mer effektiv propell. Og skiftet belysning ombord til LED. Dette viste jo gode resultat. Senere tid så har vi hatt en trimpilot der vi har gjort en komplett skroganalyse av fartøyet, som da mannskap og bord fikk et verktøy der de kunne legge en fart og dypgang og få en optimal trim på båten for å minimere forbruket under transit. Vi har også bidratt med kompetanse inn mot energimonitoreringsløsninger, Rolls-Royce blant annet, der vi kan identifisere og måle fartøyer bedre. I
forhold til dette her, hva utfordringen her har vært? Mye av det tekniske er jo som sagt på plass, båtene er bra optimalisert. Men så er det sånn at insentiver for å spare fuel ikke på en måte ligger hos reder, skipseier. For vi leier jo ut båten, altså vi har jo mannskapet og eier båten, men vi leier ut til kunde. Han betaler fuel oilen og disponerer fartøyet sånn som han ønsker. Dermed eventuelle investeringer på en måte vil ikke gå igjen på vår bunnlinje, og det blir vanskelig å forsvare det overfor ledelse og eier. Vi blir på en måte ikke direkte kreditert da, for fuelbesparende tiltak. Og der ser vi, sånn som Statoil er litt fram på nå, med å prøve å endre litt på den modellen, og det er jo positivt. Det vil snu ting litt rundt og endre det. Og tradisjonelt også, historisk sett, i dette segmentet, så har ikke fuelkostnader. Vi går om 10 år tilbake i tid, så var det egentlig ikke særlig snakk om det. Og det er jo noe vi må på en måte ta litt tid og snu rundt og dra med folk i rett retning. Fartøyene opererer veldig komplekst. De er relativt små, de er mye påvirket av vær og vind. De endrer fra transit til standby til DP, ulik dypgang. Det er mange motorer for redundans. De kan måtte bruke flere motorer, altså en motor eller to motorer i transit. Så gjør det veldig vanskelig å måle hva de er, hva de bør være. Og når vi ikke klarer å måle det skikkelig, så er det også vanskelig å identifisere besparelsene. If you can't measure it, you can't change it, som Peter F. Drucker sier, og det passer veldig bra her. Måling er på en måte essensielt. Og flere system kommer i forhold til det, måler. Her er det også viktig å innså at fartøyene er veldig ulike. En PSV er ikke en PSV, som jeg var inne på. En båt vil kunne spare så mye ved ett tiltak, en annen gjelder helt andre forhold. Så vi er på en måte ned på spesifikke nivå også i forhold til hvordan vi skal måle det. Men da må vi finne ut okay, hva vi er her, hva kan vi gå derifra, hva tiltak hjelper på denne typen, og da kan vi på en måte også måle det opp mot hverandre og sammenligne eple med eple og få et mer overordnet bilde av det. Så hvordan det ser ut fremover, det er jo fokus på fuel oil besparelse, det er jo hvor lenge det ville være, og det er jo fint. Det kommer stadig bedre system for å måle effektiviteten, altså monitoreringssystem. Og disse monitoreringssystemene, for de båter som vi har det på allerede, så lærer vi veldig masse. Det er jo mye snakk om big data i disse tider, og dette akkumulerer jo store mengder data, og vi samler på dette, og vi må på en måte til mer vi får inn, til mer lærer vi, og til mer kan vi lese ut av dem. Også så er det jo dette med insentiver som inkluderer skipeiere som begynner å dukke opp, og det høres veldig positivt ut i forhold til at vi skal kunne forsvare investeringer i forhold til det. Også er det dette med subsidier fra ulike som kan hjelpe å balansere risikoen. Så hvor ser vi for oss å komme videre med dette her? Det er jo dette med måling som jeg nevner litt. Mye teknisk er på plass. Det er selvfølgelig andre spennende og potensielt gode tiltak. Batterier var nevnt, og det tror vi kan ha mye å si her i vår næring. Men det er jo veldig kostbare igjen investeringer. Slik at der er jo ulike stakeholder inne i det, spesielt nå i begynnelsen. Vi har jo skipseier som ønsker å ha en effektiv båt, og så har du på en måte den som leier båten, som besparer jo kostnaderne på fuelen med å ha en sånn, og så har du også batterileverandører som ønsker å verifisere at dette her fungerer på sånne typer. Slik at det er viktig at de som bidrar med støtteordninger kan ta inn over seg hvordan. Altså at det er komplekst modell i forhold til kostnad og insentiver. Og der skal jo NOx-fondet få litt kredd, for de har på en måte kommet litt der at de ser ok, det er tiltak som våre kunder har betalt, som har gitt NOx-reduserende effekt, som de har gått inn og støttet, og også leasing der enda flere aktører inn i, fordi at han må få det på plass, begynne å teste det, og så vil jo dette begynne å rulle etter hvert. Så når de er villige til å støtte leasingordninger også, som vi kan
igjen finansiere ved den, den besparelsen som viser å komme. Da. Ja, vi er avhengig av fortsatt, måtte, det er jo en del å gå videre på der i forhold til hva som... hva tiltak vi kan sette inn her, og da er måling, energiledelse som Enova støtter for eksempel. Vi tenker vi må ned på et nivå der at vi ser det på fartøy spesifikk, for det er såpass ulike, at kanskje energiledelsesprogrammer kan støtte hver enkelt båt, eller chips, eller i hvert fall søster fartøy, og da øke den totale støtten, og hvis det da gjerne kan også gå opp med satsene, andelsatsen til hardwareinstallasjoner, som i seg selv ikke gir en besparelse, men de vil avdekke og la oss identifisere besparelsene som vi kan kvantifisere og da spille inn til kundene. Det vil med sikkerhet bli mer utbredt i bransjen. Ja. Så da økt støtte til hardware i forhold til energinivåmonitorering og av den typen, slik at vi kan dele på besparelser i lag med kundene våre ved å identifisere dem. Ja, det har vært litt kjapt på slutten her, men takk for meg. Tusen takk. Da får vi opp hele...